Kven vil synge om susande skogar etter oss? Kven om kyrkjestille dalar og kyrre fjell? Om åkrar som bølger seg i blåsten, tunga og grøe? Om utamde fossar og elvar i flaum? Om perlande friskt oppkomme vatten? Stjernesildre ved åbreid og glittrande fuglekvitter? Og om den klåre og reine luft? Kven vil synge etter oss om et hjarta så fylt av samhog med alt som lever, at det vil sprengjast av sorg eller glede? Vassdragskampen er ikke over.